har jo egentlig sagt det litt på en video og sånn nå. Jeg faktisk en motstander av demokratiet, av det de kaller våres demokrati. Fordi jeg vil ikke ha det demokratiet der dem som på den ene siden får gjøre hva de vil, uten at det en gang blir tatt personale, mens det blir helt andre reaksjoner på den andre siden. Og en ting til jeg har lyst til å si i den sammenhengen nå, for hva er det som definerer egentlig høyre og venstre? I gamle dager, når det var øst-vest, den kalde krigen, så var det den som altså en kapitalist har med det økonomiske systemet, den som vil ha et fritt marked, det på høyre siden, og den som for planøkonomi, mer som kommunisme, på venstre siden. Og dere har jo plutselig ingenting, verdens ting med saken å gjøre. Så det som definisjonen nå, mener jeg, og det vil jeg vite om dere i chatten enige om, hvis du har midten her da, sentrum med dem som enige i alt, og så har du jo lenger til venstre, altså regimen her da, det norske stat, regjeringen og Stortinget vil gjøre, altså det vil si gi bort Norge, selge det utrolig billig, gi det bort, gi bort suvereniteten, ha åpne grenser, og alt det der, det det regimen vil. Og dem som enige i det, men i opposisjon, for dem vil enda mer av det, dem på venstre siden. Og vi som imot den veien regimen bærer, det på høyre siden. Det sånn som jeg ser i praksis, den nye definisjonen av høyre og venstre, og vi som vil ha et skikkelig konservativt land og konservere mest mulig, vi på det ytre høyre, som de sier. Det mener jeg definisjonen på høyre og venstre i 2024. Du enig? Mm. For at det som artig med gjengen der, at de føler seg rebelsk og i opposisjon, for det så at hvis regimen sier, vi må gå 10 meter i den retningen der, nei, vi skal gå 15! Ja. Mens vi sier, nei, vi må gå andre veien. Ja. Og hvis de sier, vi skal slappe inn 10.000 flyktninger fra det og det landet, nei, vi skal slappe inn 20.000! Mm. Da de i opposisjon, rebelsk mot regimen, med å si, være enig med regimen, men vi skal gjøre enda mer av det de vil. Og husk under under covid-tida også, stengne enda mer. Ta dere antivaksere, som de kaller det, som viser seg ettertid har rett.